glede meg sånn. Ja, jeg også. Hvorfor er det ikke noe gøy? Kanskje vi trenger nye lekekammerater? Ja, det er nok på tide med en liten forandring. Ja, sikkert. Lurer på hvordan det går med Alisa. Jeg har ikke sett henne på lenge. Kanskje hun kommer flygende på et kosteskaft en vakker dag. Å, tenk om vi også kunne lære det. Så gøy det måtte være å kunne fly høyt opp i luften. Hei, hva er det dere holder på med? Ingenting. Jeg synes du kaster steiner, ja. De samme gamle vennene. Hva mener du med det? Vi skulle så gjerne hatt noen nye lekekammerater. Ja, det er jeg helt enig i. Samme her. Alle kjeder seg. Det er ikke så greit. Så kjedelig det er. Jeg tror jeg tar meg en hvil igjen. Alisa! Unnskyld, mormor. Jeg har stått her på denne steinen helt til nå. Da valgte du sannelig et dumt tidspunkt å gi deg på. Men det er så forferdelig kjedelig. Og derfor må du øve. Skal du lære deg heksekunster, må du være tålmodig. Men jeg har lyst til å lære heksekunster nå. Ja vel, få høre besvergelsen din. Besvergelsen? Ikke fortell meg at du har glemt den. Hvordan skal du kunne forvandle folk til frosker hvis du ikke engang husker din egen personlige besvergelse? Prøv en gang til. La meg få høre nå. Mila Massa, Saragossa, Hurum Lurum Hei, Barbarossa, Heliosa, Furum Lurum Dei. Ja, det er bra det. Da skal jeg lære deg en ny heksekunst. Hurra! Hva skal jeg lære meg for noe? Kan jeg få lære å fly? Nei, først må du lære å kunne gå overalt. Å kunne gå? Men det kan jeg da. Nei, ikke overalt, du. Men er den ikke alt for liten til at vi kan fly den? Nei, det er bare en modell. Den skal være 10 ganger så stor. Hvor mange passasjerer kan den ta? Ikke mer enn 2, dessverre. Men på den andre side så kan man fly akkurat hvor man vil i den. Det er like lett som å spasere. Som en heks på et kosteskaft? Nei, det er heksekunst, mens det jeg driver med er vitenskap. Men begge deler kan jo fly. Jo, men kosteskaftet flyr av helt andre grunner. Det er bare for hekser. Mens denne ballongen, den kan alle lære å fly med. Så ballonger er mye bedre enn kosteskaft? Nettopp. Ville han vise den til oss? Ikke ennå, sa han. Det var dumt. Det er en diger ballong med en kurv under, hvor det er plass til 2 passasjerer. Bare 2? Da kan den ikke være så stor. Nei, men man kan svinge hvor man vil med den. Nesten som å spasere på bakken. Ja, det var akkurat det snorken sa. Så det er en stor ballong med en liten kurv under? Det kan vel ikke skade om vi ser på den? Nei, vi må nok vente til snorken sier det er greit. Og det kan sikkert bli lenge til. Jeg vil se på den nå. Hva skal vi finne på nå, tro? Vi kan stikke bort til heksa. Alisa, mener du? Ja, har du ikke lyst til å treffe henne, kanskje? Jo da. Jeg må begynne på middagen til snorken. Ja, jeg har også noe viktig å gjøre. Du er vel ikke redd for heksa nå lenger? Nei, men jeg liker ikke heksekunster. Kanskje vi skal gå dit i morgen? Ja vel. Har du tid til å være med i morgen? Gjerne det. Og hva med deg, Sniff? Jeg vet ikke helt. Jeg tror jeg er opptatt i morgen også. Det er et komplisert spørsmål. Snorken sier at vitenskapen er overlegen trolldom og heksekunster. Ja, det er klart at snorken sier det. Jeg tror også at det er mye bedre med vitenskap. Ja, du har nok rett i det. Heksa har jo bare dette kosteskaftet. Jeg håper at snorken blir ferdig med luftballongen sin. Det kan ikke være særlig behagelig å sitte på et kosteskaft. Er dette det forteste kosteskaftet kan fly, mormor? Det er ikke kosteskaftet det er noe i veien med. Det er jeg som er sliten i dag. Ja, det er jeg også. Det er slitsomt å lære heksekunster.
Ja da, og spesielt med en som trenger en hel dag bare på å lære heksegangen. Jeg må si at jeg begriper virkelig ikke hva det skal bli av deg, jenta mi. Jeg skal bli heks, selvfølgelig. Med deg som læremester må jeg jo bli en dyktig heks. Ja. Mummi! Hei. Vil du være med å fiske? Jeg vet ikke. Hemulen har sett en kjempestor fisk i sjøen her. En mameluk. En mameluk? Det er en veldig sjelden fiskeart som smaker utrolig godt. Vi har tenkt til å gå en tur bort til Alissa i dag, skjønner du? Ja, henne er det jammen lenge siden jeg har sett. Vi tenkte at vi kanskje kunne finne på noe morsomt sammen. Mumrik! Hei, My. Skal du også være med bort til heksa? Nei, ikke i dag. Han skal på fisketur. Vi ses. Hvor er snorkfrøken? Hun kommer nok snart nå. Tror du Sniff kommer da? Sikkert ikke. Jeg synes det er så skummelt her i skogen, jeg. Hvorfor ble du med da, egentlig? Jeg tenkte at det måtte være bedre å være redd enn å kjede seg sånn, men nå er jeg ikke så sikker lenger. Jeg synes egentlig dette er en dum idé. Hvorfor skulle vi gå og leke med barnebarnet til ei heks? Hvis du ikke vil, så kan du vel bare gå hjem igjen da. Ikke vær sånn at du vet godt at jeg aldri ville finne veien alene. Hysj, vær stille et øyeblikk. Hva er det for noe? Jeg hørte fottrinn. Hva? Jeg kan ikke høre noe, det er sikkert ingenting. Der var det igjen, det kommer noen. Det gjør det ikke, du prøver bare å skremme meg, du. Hva er den lyden? En som løper. Jøye meg, det gikk jammen fort. Nå tror jeg at jeg har lært meg heksegangen. Nå kan jeg ikke høre noe lenger. Burde vi ikke gjemme oss i tilfelle det kommer tilbake? Der er det igjen! Hører dere? Det kommer rett mot oss. Vær så snill, gjem meg, vær så snill. Se der! Hjelp! Er det deg, Sniff? Hva? Du må virkelig unnskylde at jeg nesten løp rett på deg, Alissa. Og snorkfrøken! Mummi! Hvor er det dere har tenkt dere hen da? Vi er faktisk på vei for å besøke deg, vi. Men det er en som bare ble med fordi han kjedet seg så fælt. Det er veldig rart, for jeg var nemlig på vei bort til dere. Det er noe som jeg har så lyst til å vise dere. Og vi har masse rart å vise deg også. Skal jeg fortelle dere noe? Jeg har endelig blitt en helt ordentlig heks. En heks? Er det sant? En fullt utlært heks, nesten. Du er visst glad i pannekaker. Ja, det er herlig. Froskelår og fluesuppe og brennesuppe er også godt. Men det er fint med variasjon. Har ikke hekser lov til å spise pannekaker? Jo, vi har da lov til det. Men jeg vet ikke hvordan man lager det, skjønner du? Kan du ikke bare forhekse stekepanna? Nei, det har jeg ikke lært enda. Det er jo forferdelig. Da kan du jo aldri spise pannekaker unntatt når du er hos oss. Stakkars deg. Ikke vær dum. Hun kan vel lære å lage pannekaker av Mummi, mamma? Ja, kanskje jeg kunne komme tilbake en dag og lære det. Bare kom når du vil. Det er tydelig at det er mye man ikke kan bruke heksekunster til. Når har du tenkt å vise oss de nye heksekunstene dine da? Når som helst.
Dere kan godt få se det nå hvis dere vil. Ja, gjerne. Jeg skal bare spise opp, og så går vi ned til innsjøen. Innsjøen? Ja. Nå er vi veldig spente på å se hva du har lært. Aller først skal dere få se heksegangen. Heksegangen? Ja, jeg skal gå på innsjøen. Skal du gå på vannet, Alice? Ja, klart jeg skal. Hva sier du? Ta det med ro. Jeg skal redde henne hvis det går galt. Nå må dere følge godt med, da. Vent litt, da. Hva er det? Du kan vel svømme, Alice? Nei. Kanskje vi burde binde tauet om livet ditt? Det er ganske dypt her, skjønner du. Men jeg skal jo gå på overflaten, ikke på bunnen. Jo, men kan vi ikke hente båten i alle fall? Det er ingenting å være engstelig for. Først må jeg si besvergelsen. Vær helt stille nå. Besvergelsen? Ja, jeg har min egen besvergelse. Åh, det var interessant. Den skulle jeg veldig gjerne ha skrevet ned. Hysj da. Åh, ja. Milemasa, Saragossa, hurumlurum hei, Barbarossa, Heliosa, furumlurum dei. Gi meg styrke til å gå på vannet. Du, hvis jeg gjentar den besvergelsen din, tror du at jeg også kan gå på vannet da? Nei, det kan du nok ikke. Du må ikke tro det så lett. Dessuten måtte du lære deg å spise rottehaler og øgletunge først. Hva med meg da? Jeg spiser jo alt mulig. Ha, du hadde aldri greid det uansett. Hvorfor ikke? Fordi du aldri hadde turt det nemlig. Jeg tror ikke det er noen av oss som kan lære heksekunster. Snakk for deg selv. Det er ingenting som jeg ikke kan lære hvis jeg virkelig går inn for det. Men du vil aldri bruke det til noe nyttig. Som hva da? Som å gjøre gull av gråstein, for eksempel. Hør her. Det første jeg ville gjøre var å forvandle deg til en slimete frosk. Var ikke det jeg sa? Hei, hva er det dere somler med? Kommer dere ikke snart, da? Jeg vil ikke bli forvandlet til en frosk. Tror du at det er mulig å gjøre heksekunster på en mer vitenskapelig måte, Snork? Nei, magi er fullstendig uvitenskapelig. Ja, visst, ja. Men jeg skulle nok greie å finne en vitenskapelig måte å gå på vann på. Ja, så mener du det? Ja, ganske sikkert. Jeg tar deg! Nå er det du som er den! Sisten! Ah, nå er det du som har den, snart, frøken. Oh, ja vel, nå kommer jeg. Humrik og Emul er på fisketur. Nå har jeg deg. Nå kommer du ikke lenger. Miramasa, her nytter du ikke med besvergelser. Du slipper ikke unna så lett. Hei! Hei! Alice, greier du å gå helt ut til den båten der? Ja da! Hæ? Hva er det? Det er visst Alissa som har lært seg ny heksekunst. Jaså? Hallo, hyggelig å treffe dere. Så du er ute og går på vann i dag? Det hadde du vel ikke ventet? Nei, faktisk ikke. Hva er det? Det er en kjempedigge fisk som svømmer like under meg her. Å, det må være mamelukken.
Helt sikkert mamelukken. Det er akkurat den fisken vi er ute etter. Jeg er litt redd. Kan jeg få komme opp i båten deres? Ja, visst. Kom igjen. Tusen takk. God ettermiddag, Hemul. Riktig god ettermiddag, frøken heks. Og jeg er ikke en ordentlig heks ennå. Åh, vi har visst fått napp. Hæ? Mamelukken. Ikke slipp! Vi har mamelukken på kroken. Hvem har fanget hvem egentlig? Det er en kjempefisk. Kan du stoppe båten, Alisa? Hva? Kan du greie å stoppe båten med magi? Nei, dessverre. Foreløpig kan jeg bare heksegangen. Å, jøye meg. Litt av en fisketur, dere. Hva i all verden skal vi egentlig gjøre med en så diger fisk? Snørerøk. Filler nå. Dumminger! Tror du mormoren din blir sint fordi du kommer så sent? Nei da. Hun har vært ute hele dag, men nå er det nok på tide at jeg kommer meg hjem. Kan du komme og leke med oss i morgen også? Jeg gjør det. Jeg vet ikke helt. Det kommer helt an på hva mormor sier. Og så var en perfekt dag for Mummi og vennene hans over. Kommer hun ikke, da? Snorkfrøken, nå må du skynde deg. Jeg går nå. Hva i all verden er det du skal med de rare tingene du bærer på? Vent og se. Det ser litt merkelig ut. Merkelig, du. Bare vent til du får se hva jeg skal bruke dem til. Jeg tror ikke Alisa kommer, men nå er snorken og snorkfrøken her. Mener du at man kan gå på vannet i de der? Ja, det er derfor jeg har funnet dem opp. Det spørs om de kan holde en person flytende. Mummi, nå må du være forsiktig. Ta det med ro, det er ikke farlig. Da er jeg klar til å prøve. Hurra! Se, det virker! Det er dette som er vitenskap. Hvem som helst kan gå... Ops! Hjelp meg da. Du er mitt siste håp, Mi. Stol på meg. Jeg kan nemlig gjøre alt jeg har lyst til. Der kan dere se, vitenskapen seirer over magien. Ja, men det er tydeligvis bare lille My de fungerer så godt for. Det er bare fordi vi andre er så klønete det. Og dette var jo ganske morsomt. Tenk at det er mulig å gå på vannet. Magi er jammen flott. Jeg holder nå en knapp på vitenskapen, jeg da. Er du så sikker på det? Vitenskapen overgår alt. Men er de vannskoene vitenskap? Joho! Hei, My, kommer du ikke inn igjen snart? Nei, er du gal? Dette var jo kjempemorsomt. Jeg vet ikke når jeg kommer igjen, men det kan bli en stund til. Ha det bra. Oi, det er den digre fisken. Jeg synes den ser litt sulten ut, ja. Pass deg, My. Å, hjelp!
Tusen takk, mormor Heks. Nå kom du i siste liten. Ja, vær glad for det, du der ikke alltid er i så godt humør. Jeg skulle ønske du kunne lage en personlig besvergelse for meg også. Da kunne jeg hjelpe deg i heksejobben din og alt mulig. Hadde ikke det vært fint? Aldri! Men jeg vil så gjerne gjøre noe til gjengjeld for at du har reddet meg. Jeg skulle gjerne overrasket deg med noe. Hvis det er noe jeg kan greie meg uten, lille My, så er det overraskelse fra deg.